Nå ser jeg på deg. Ser du ut som jeg ser på deg? Nei, jeg ser meg. Med øynene, eller hvor skal jeg se? Ja, det ser ut som du ser i kamera. Ja, men det er bra, da kan jeg se på deg. Ja, ja. Ønsker du et praktisk bord, så har vi da Vendela her. Det er et praktisk... Jeg kan ikke si praktisk 1000 ganger. Lekkert og... Dette har vi tre forskjellige... Jeg skriver veldig. Dette har vi tre forskjellige størrelser. Du, og er størrelsen på det? Altså, jeg må si alle størrelsene. Ja. Ok. Oh! Bordet kan enkelt heves og senkes. Lett. Skal vi se, det er jo lett. Er det sånn at det er? Ja, det er 1,20. 1,20 da. Bordet har hjul. Ikke tenk på det. Bordet har hjul, og du kan flytte det der du måtte ønske. La, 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 la. Nå er jeg jo i stemninga der. Ja. Vi jobber hele tiden med å finne praktiske løsninger, og enkelt av våre produkter har en viss funksjon. Det er aluminium. Det er aluminium. Det. Nei, tre størrelser. Vi har det i tre størrelser. Ja, vi har det i tre størrelser faktisk. Skal jeg stå sånn? Sånn. Ja, det er det. Det er det jeg skal. Ja, ser jeg veldig liten ut her jeg sitter? Skal jeg gjøre sånn? Vi har de altså i tre forskjellige størrelser. Hvis du lurer på hva som heves og senkes, og hvordan du gjør det, så er det knapper på disse. Ser du meg nå? Og så er det jo... Ja! Alle, det gikk, det gikk! Sånn. Alle disse bordene kan... Heve-senk-funksjon. Funksjon. Nei. Alle disse bordene har samme heve-senk-funksjon. Ok? Veldig praktisk. Perfekt. Det er rett og slett helt perfekt. It's a wrap. It's a wrap. So then you have to go for it. Jeg tror jeg har mye bra nå.